Hei, nå skal vi se på imperialismens virkninger, betydning for koloniene, og da senere kolonifrigjøringa. Jeg heter Jan Erik og er historielærer, og vi skal gå gjennom da kompetansemålet gjøre rede for årsaker til at kolonimakter underla seg landområder og drøfte konsekvenser for mennesker og samfunn i land og områder som ble kolonisert. Og til slutt skal vi også reflektere over hvordan fortiden brukes av ulike aktører og drøfte hensikt med denne historiebruken. Men først skal vi se et klipp om konsekvenser av koloniseringa. Det er ganske opplagt at koloniseringen hadde veldig mange negative konsekvenser for befolkningen som ble kolonisert. Det er blant annet snakk om en økonomisk utbytting. Det innebar ufrihet i stor grad. Det innebar at det man produserte i mange tilfeller endte opp med å berike først og fremst moderlandet og ikke koloniene. Koloniseringen har også vidtrekkende sosiale konsekvenser. Fordi nesten overalt hvor det ble etablert kolonier, så innebar det en endring av de eksisterende sosiale strukturene. Men det førte også til en opprivende sosiale konflikter internt i koloniene, og endrede maktforhold mellom ulike etniske grupper eller sosiale grupper. Koloniseringen førte også til en nedvurdering av nasjonale kulturer og tradisjoner, som har hatt stor følelsesmessige konsekvenser for de som ble berørt av det. Det førte også til en slags selvoppfyllende profeti, eller en befestning av tanken om at europeere var kulturelt eller mentalt overlegne, og de koloniserte var underlegne. En av følgene av andre verdenskrig var at det var veldig mye vanskeligere for europeere å hevde at de var overlegne på noen slags måte. Moralsk sett så var det vanskelig å si at europeere var på en måte bedre mennesker enn andre i lys av det som kom for dagen når det gjaldt andre verdenskrig. Alle de store europeiske kolonimaktene de var rett og slett ganske økonomisk skadeskutt etter andre verdenskrig. Og hadde ikke noe spesielt stort ønske om å beholde sine kolonier. Når de da i tillegg hadde oppstått sterke nasjonalistiske bevegelser i mange av de koloniene, så var det egentlig ikke så rart at man kunne komme til en slags enighet i FN om at kolonien skulle opphøre å eksistere. De aller fleste koloniene de sluttet å være kolonier i løpet av 60-tallet. Det var i utgangspunktet knyttet stor optimisme til at de tidligere koloniene skulle bli selvstendige, men overgangen fra kolonier til selvstendige stater i Afrika skulle vise seg å bli vanskeligere og mer problematisk enn man hadde sett for seg både i Europa og i Afrika på forhånd. Mange av de nye uavhengige landene i Afrika på 60-tallet de gikk inn i borgerkriger, og det ble opprettet militære regimer og eller diktaturer mange steder. Koloniseringen på 1800-tallet er også veldig viktig i utviklingen av den moderne rasismen, som har hatt svært negative virkninger i Europa, Amerika og Afrika og Asia. Når vi ser det i ettertid, så er det ikke vanskelig å få øye på hvor urettferdig mye av dette var, og hvor brutalt det var. Hvis vi ser på de kan si, umiddelbare virkningene av nyimperialismen, så kan vi i hvert fall si at altså jordas ressurser også i dag er skjevt fordelt
mellom da vestlig industrialiserte land og land utenfor Europa. Og mange vil jo da hevde at en del av årsakene ligger i denne intense koloniseringen som skjedde da på slutten av 1800-tallet. Vi ser det sånn konkret i at en sentral virkning er jo ødeleggelse og utnyttelse. Altså, de gamle tradisjonelle afrikanske samfunnene, stammene, kulturene, ble mer eller mindre ødelagt, og den europeiske modellen ble da det som var sentralt. Vi ser også en sånn kan si en grov utnyttelse av naturressursene, og veldig mange kan si, tidligere kolonier er i dag råvareleverandører, og de på en måte nederst i kapitalismens kjede. Men på den andre siden så kan man også si at hvis vestlig modernisering og lovverk er bra, så skjedde nok det en raskere modernisering av infrastruktur, altså jernbane, skoler, medisiner i koloniene. Så kan man spørre seg om hva var motivet for det, altså for europeerne. Og i hvert fall tanken om mer nasjonale statlige lovverk og beskyttelse gjennom det har vel kanskje også vunnet fram. Men virkningene er sammensatte, og det er litt hvor man står hen, og er politisk og for så vidt også på andre måter, som på en måte viser om dette her er bare ondt, eller at det er noe goder ved dette her også. Nå skal vi hoppe fram til 1945 og andre verdenskrigens slutt. Fordi selve krigen ble en katalysator for kolonifrigjøring i verden. Det er disse gamle kolonimaktene, de er svekket og kanskje ikke i stand til å opprettholde imperiene. Vi har nye supermakter som Sovjetunionen og USA. Og dannelsen av FN er også en sånn pekepinn på at alle jordas folk skal kunne styre seg selv og være selvstendig. Så det skjer nå en prosess, men den skjer da på en måte i et sånn kald krigsbilde. Og motivene til engasjementet for denne frigjøringen er forskjellige. Altså, USA kan man kanskje si at de ønsker i frigjøring for å slippe til på disse markedene med deres produkter. Når det gjelder Sovjetunionen, så ser de på en måte en frigjøringskamp i koloniene. De vil da støtte det, men tanken er jo at de skal da ha et kommunistisk regime så i enden av dette her. Da. Det er det som er en del av deres motiver. Hvis vi ser på det store bildet, så kan man si at Latinamerika, altså det spanske og portugisisk talende Amerika, de var allerede frigjorte fra henholdsvis Spania og Portugal. Det er noen unntak. Men du kan si områdene er jo på en måte blitt nå eller dominert da, av europeere. Fordi den opprinnelige urbefolkningen, den og kulturen forsvant i stor utstrekning. Så det er på en måte selvstendighet, da, men det er med europeiske aners røst da, som overtar videre. Når vi går til Asia, så er det jo da først da de britiske koloniene. Britisk India blir til India og Pakistan, og så blir det for så vidt ytterligere delinger senere. En sentral aktør er jo da Mahatma Gandhi, som utfører da en ikke-voldskamp mot det britiske kolonistyret. Og Myanmar blir selvstendig i 47, og de britiske delene av Malaysia og selve Malaysia da, i 1963.
Når det gjelder de franske koloniene, altså da snakker vi i hovedsak da det som heter fransk Indokina, så ble dette her langt mer blodig. Det var jo langvarige kamper, og da spesielt av denne Vietnamkrigen og kan si kaldkrigproblematikken da. Og vi kan også se tilsvarende, eller kanskje ikke sånn omfang, men i Indonesia som frigjorde seg da fra nederlenderne. Går vi til Afrika, så kan vi si at Egypt var jo allerede selvstendig i 1922, men de hadde da liten innflytelse over da denne Suezkanalen, som var i hovedsak kan si, av britenes interesser, men på sett og vis var internasjonal. Denne Suezkrisen, det var da en krise i 1956, hvor Egypt på en måte prøver å frigjøre seg og nasjonalisere dette her da. Så det skaper kanskje en internasjonal konflikt. Et annet forhold er jo frigjøringskrigen i Algerie, altså mot franskmennene, og for så vidt mot en stor andel franskmenn i Algerie, som var langvarige og blodige. Og Suezkrisen og da den Algeriekrigen, den stimulerte til frigjøringsbevegelser over hele Afrika, altså sør for Sahara. Du kan si diktaturene, altså Portugal, var de som holdt lengst, det var for så vidt to land som fortsatt var ufrie, i den forstand at Zimbabwe ble selvstendig i 1980. Det er jo da en del av det tidligere Rhodesia. Namibia, som var under sørafrikansk kontroll fram til 1991. Og så har vi da Nelson Mandela, som dere ser til høyre her, og dette apartheid-regimet da, som var på sett og vis en krampetrekning for å sikre det hvite mindretallet kontrollen over Sør-Afrika. Og ANC og da Nelson Mandela, som satt 27 år i fangenskap, han ble jo symbolet på denne apartheid-politikken, som var en offisiell diskrimineringspolitikk. Og han ble da til slutt, når man kommer til 1994, valgt til Sør-Afrikas president. Her ser dere en sånn kolonifrigjøring i Afrika. Altså fargene her representerer da tidsepoker. Og så har jeg lagt på et sånt lag som dere vil se på venstre side her, som viser på en måte tendensen. Det vil dere også oppdage i det kartet, altså hvilke områder som nå blir frigjort. Og spesielt når vi kommer til de røde delene, så vil dere se at det skjer jo sent. Her vil jeg at dere skal gå inn, altså søke på en artikkel, en refleksjonsoppgave, som heter «En eller flere historier på NDLA-historie». Les artikkelen. Og for der handler det litt om kan si, oppgjøret, og om det er gunstig å dømme fortiden sånn. Og det vi skal reflektere over når vi har lest artikkelen, er altså, var Edward Goldston en god eller dårlig mann? Og synes du det er riktig eller galt å fjerne han fra Bristols historie? Hva kan være grunner til å glemme han, og hva kan være grunner til å huske han? Er det i hele tatt mulig å skrive bare én historie om mennesker som Edward Goldston? Og det gjelder jo for så vidt veldig mange av fortidens mennesker som opplever kan si, sterk kritikk i dag, altså i en moderne kontekst. Men det er viktig å tenke at mennesker opptrer i en historisk kontekst.